Hvorfor driver vi å reklamere om at det er den gode siden, og det er den onde siden, når det egentlig ikke er noen onde sider i denne filmen her? Den store onde siden er jo basically Jean Grey, mens her ser du at det er blått, liksom at det er god siden, og her er det rødt og kjip fordi at det er den onde siden, men det er jo ingen onde side her. Jeg skjønner ikke akkurat den der. It's too late. X-Men Dark Phoenix er den nyeste filmen i X-Men-serien. Og i denne filmen får vi endelig se Jean Grey på sitt fulle potensiale. Jean Grey som blir til Dark Phoenix. Dette har de bygget opp helt siden The Last Stand. When she was a girl, I created a series of psychic barriers to isolate her powers from her conscious mind. A personality that in our sessions came to call itself the Phoenix. A purely instinctual creature, all desire and joy and rage. Og jeg gleder meg så mye til å se henne på sitt fulle potensial. Men en ting jeg vil snakke om først, for det viser seg at denne filmen har drept det fullstendig i de originale X-Men-filmene. Fordi at det skjer ting i denne filmen her som fucker helt opp med hele X-Men Cinematic Universe. Og jeg vet ikke helt hva jeg syns om da, for det litt sånn... Ok. For i X-Men, The Last Stand, så da denne Dark Phoenix, noe Jean Grey født med. You have more power than you can imagine, Jean. The question is, will you control that power? Men i denne filmen, så kommer det av en hendelse. Jeg vet ikke hvorfor det kom av en hendelse, fordi at Jean Grey er jo en karakter som må kontrollere sin egen kraft og ikke bli for mektig. Men i denne filmen her så kan vi ikke gjøre noe mer da, fordi det skjer en hendelse. I denne filmen her så er ikke kraften noe hun er født med, noe som irriterte meg litt grann. Det var liksom, ok, hun er ikke født med da, men det går fint, vi kan fortsette filmen. Det skjedde også en hendelse som også fucket opp hele Cinematic Universe-greiene, og jeg tror du vet hvilken scene det er. Fordi jeg så ikke en sånn scene komme. For det, holy shit, litt sånn, boom! Men hva synes du egentlig om Dark Phoenix? Det vanskelig å si. Det første jeg vil si er at jeg trodde at Jean Grey skulle være hovedskurken i denne filmen her. Men det viser seg å være feil. Hvorfor er ikke Jean Grey den store superskurken? Hvorfor har de en til superskurk? Det irriterer meg sånn, for jeg trodde at filmen bygger opp til at Jean Grey skal bli ut med denne store... ultimate super-power-fyren som folk må ta ut. Men i stedet kommer det en til superskurk som alle må ta ut. Plutselig var det sånn, hæ? Og jeg likte ikke helt den superskurken. Hun var litt sånn teit, superskurken der. Det var litt sånn, nei, jeg skulle egentlig bare droppe henne. Men da måtte jeg endre litt på manus og sånn, fordi at hun hadde egentlig en ganske stor del av filmen å gjøre, og det likte jeg ikke. Skuespillerpresentasjonene er også der. De er helt ok, tipper jeg. Det eneste som faktisk gjør en bra skuespillerpresentasjon er da Charles Xavier og Eric. De hadde noen veldig bra skuespillerpresentasjoner, og de trodde jeg litt på. Det var liksom, det var veldig bra acting, mens de andre er liksom, det føles ut som de bare har, de er liksom, ok, Jean Grey, hun har blitt superskurk, hun blir tatt ut henne, Men dette er en X-Men-film, så vi vet at det kommer til å ende opp med å gå bra. Det synes jeg ikke helt var så særlig kul, fordi at... ja, jeg vet ikke, skuespillene så litt late ut akkurat i denne filmen her. Det var litt sånn, ja, ok. Jeg orker ikke å vise noen andre følelser enn denne følelsen her. Så ja, historien er der. Det var litt sånn... igjen, hun der superskurkdame var liksom en stor del av filmen, og det likte ikke jeg helt. Så historien er der. Men den er ikke bra. Musikken og effektene i denne filmen her, de har virkelig fått mye kjærlighet, for det er veldig bra effekter. Det var overraskende bra effekter. Jeg trodde ikke at de skulle bry seg så mye om effektene, men effektene var veldig bra her. Det er 2019, og effekter har blitt en stor del av dagens filmunderholdning. Og musikken er ganske, ganske bra. Det er episk. Er det Hans Zimmer? Ja, jeg tror det er Hans Zimmer. X-Men Dark Phoenix av meg får en 7 av 10. Den er undervurdert, men den er fortsatt helt ok underholdning. Men 7 av 10, jeg tror det er en bra score. Ja.